Hei og velkommen til min kanal. I dag så skal jeg spille litt. Ja, det er første gang det. Neida, bare tulla. Det er litt lenge siden da. Skal jeg sette ut lakaier, tror jeg? Ja, det gjør jeg. Går inn på spurten og setter inn et lite infernotårn og skjelettarme. Funker bra det, så jeg. Lurt å sette ut den, vet du. Den er sinnssykt bra. Piler må jeg sette ut da. Så klart. Se, må jeg bruke sånn, faktisk. Det var nok. Av meg. Skal jeg sette ut ballong, tror du? Og så frys? Jeg tror det. Ja, jeg gjør det. Først lakk her, og så fryser jeg. Det var det jeg tenkte meg. Jeg måtte gjøre det, for da tar jo de lakkeiene ned, de tissungene. Så nå får jo vi nesten et tårn, da. Ja, kom igjen litt til, da. Ja, da. Hva herlig av meg, da. Så neste video tror jeg blir Clash of Clans, at jeg angriper noen. Ja, størst sjanse for det. Da kan dere se hvor god jeg er til å angripe. Jeg er med i en sinnssykt bra klan, vet du. Å, jeg bomma. Å, fyllene. Sette ut infernotårn, og så skjelettarme. Og så, ja. Det måtte jeg gjøre, vet du. Jeg er da i massa nå. Skal jeg få to tårn? Freeze! Pila. Jeg er da i massa nå. Oi! Kameramannen dyttet litt borti. Det går alltid fint. Ja, da vant vi i hvert fall. Så takk for at du så på videoen. Vi tar en klipp til. Og da kan vi... Ja, og da sier vi ha det bra, og husk å abonner på kanalen og like videoen, og husk å følge med på videoen hvis du liker den. Nå tar kompisen min en venn fordi at jeg tok på kanalen, så ha det bra.